president. Landbrukspolitikk vanskelig. Da Per Harald Grue var departementsråd i Landbruksdepartementet, så ble det sagt at det var bare han og Vårherre som skjønte landbruksoppgjørene. Året etterpå ble det sagt at nå hadde Vårherre gitt opp, så det var bare Per Harald Grue igjen. Og jeg vil nok si at debatten delvis i denne sal i dag også har vist at det ikke alle som har like mye innsikt i hva som skjer i landbruket. Men det er ikke bare i Norge at vi har problemer, eller har det vanskelig i landbruket. Også EU sliter med sin landbrukspolitikk. Og det er flere grunner til det. La oss se litt på historien. For 100 år siden så hadde vi matmangel i store deler av verden, også den vestlige. Siden den gang så har vi hatt en formidabel effektivisering i landbrukssektoren. Og det er takket være nye og gode gjødselmidler og maskiner. Og derfor så har vi i dag overproduksjon. Og tilbudet på verdensmarkedet er overskuddsvare som ikke lar seg oppbevare og lagerføre over lang tid. Og derfor så må vi ikke forledes til å tro at vi i Norge skal produsere mat til verdensmarkedsprisene, for det er overskuddsvaren. Og dessuten så har vi også en del pålegg i Norge som få andre land har, og derfor så blir det dyrere å produsere i Norge, ingen tvil om det. Og Høyre aksepterer at det er dyrere å produsere mat i Norge, fullt ut. Men sett i relasjon til lønnsnivået vi har i landet her, så er ikke maten direkte dyr, det må vi være enige om. Men det må da kunne gå an å se fremover og tenke annerledes. Går det an å gjøre det her på en smartere måte? Det tror vi i Høyre nemlig. Da min nabo kom hjem fra landbruksmesse i Danmark, så sier han at ja, det er nå bare hageredskap vi har her i Norge, da, sa han, og dessuten det er nå bare hager vi har også, sånn. Og nå er det snart ikke hageredskapet på kjøpt lenger. Og det vil si at du rekker over et vesentlig større område når du skal håndtere jorda di. Høyre har lenge ment at vi må tillate at jord fradeles fra landbruk, slik at du kan få et større gårdsbruk. Og i dag har vi 40% av jorda som dyrkes er leiejord. Det er uheldig. Vi mener de som har lyst til å dyrke jorda og være landbruker må få lov til det, og de som har lyst til å selge må få lov til det. Men heldigvis så er regjeringen kommet oss delvis i møte på det punktet nå da. Det kan nok hende at Høyre har lagt lista høyt nok når det gjelder innsparinger i byråkratiet, men det er jo ikke tvil om at økningen i byråkratiet i senere tid er vesentlig. Det har jeg selv opplevd på min egen gård. Jeg har respekt for at bøndene hadde brudd i forhandlingene i dette året. Det er vanskelig, særlig i melkesektoren. Det har jeg selv opplevd, og derfor så sluttet jeg. Min sønn sa at dette vil jeg ikke gjøre 365 dager i året når jeg skal overta. Og jeg tror, hvis ikke det gjøres noe på kort sikt, så har vi veldig kort melkemangel i Norge.